skal ha få sitt opplegg. Og hva sier du? han skal jo ikke... Nå må jeg sjekke om de skal ha prøvedeling, om jeg skal vente litt med vei til neste klasse. Nei, vi kjører på deg i lag med den første klassen, så da mener vi at han også samtidig. Det er i hvert fall lett hvis Endre Åse er klar. Skal ha fingre beskjed, mener jeg. Nei. Hvis han ikke er klar, så foreslår jeg at vi går videre, så får vi ta han og Standard i lag med neste runde da. Det tror jeg vi gjør. Da vil jeg bare bryte inn og si det at før vi kjører i gang neste klasse, så skal vi ha en liten, kall den raritet. Nå ser vi at det er 160 nikken til Jan Ove kjører ut på banen. Han skal ikke kjøre i neste klasse, men det som er litt spesielt her, det er det at det er ikke Jan Ove som kjører. Det er rett og slett en fan av Jan Ove som har vært med. Og jeg kommer helt fra Auslandet og vært med og skrytt om nettet og fulgt han i kjort og tynt opp til flere ganger. Og da hadde Jan Ove lyst til at han skulle få lite grann atter for alt arbeidet vært med lagt ned. Så det er en kar som heter Magnus Ennerud. Så Jan Ove har da fått til at han får gjøre traktoren Jan Ove som en oppvisningstrekk i møtetida her med som vinter med neste klasse. Og det var han ikke klar over før han da stod her der mot varmøte, og da var han litt lavsleien. Så det skjedde litt i det nå, for dette er nok stort. Så dette blir spennende å se. Men nå skal vi understreke også at vi kjører vognen da sånn at vi ikke er vekta til denne traktoren, så det bør gå ganske forrykende over banen dette. Så vi får se noe hva som skjer, så gjør vi noe ned. Et eller annet her, så vi må finne ut av. Ja, det var spennende for en debutant sånn som dette her. Jeg vet jeg har truffet denne karen på med i Danmark, og Jan Ove var der nede i vinter og kjørte og i Hausen. Så det er greit å ta vare på sportkaren sin. Ja, dette må jo være en fantastisk mulighet til Brent som har standet på sånn som han har gjort. Så dette tror jeg nok han setter skikkelig pris på. Ja, det er vel det beste andre sitt utdannet i live. Nei, det er første gang. Ja, det var jo gitt perfeksjon dette. Hvor følte du han tenkte det? Ja, det gikk så utspillet godt da. Det var noe brukant i starten her. Han var mest kjent jeg vet litt rundt, hva synes du? Han skal smake det. Ja, det gikk skikkelig godt. Så vi får gi han her litt vann og skikkelig godt mat med litt på dagen. Det var gitt perfeksjon. Ja, nei, det var håper det går med hvertfag. Jeg må få bytte på sin egen sak. Hallo? Noen av det er egentlig godt. Jeg er skeptisk når jeg ser starten her. Ja, det var 4 år nå. Den er litt sånn uberegning. Sånn skal det være. Litt hopping og sånt. Ja vel, vi nærmer oss nå til å gi gass på 4,5 tonn. Den lille gutt. Han har så voldsomme lapper, sånn som har fått Følger lista 3 synes jeg er standard. Og 4 så er 5. Og det som er standard er også 699. Litt annen traktor som var med sist. Så er det Kai Magnevold. Asle Flesvika. Jonny Torsen. Det var da de som var standard.